Banen tar første igjen. Først ligger nå til høyre, så støtter vi på transformer. Som er kli på Jørgen! Ja, vi tar på her. Det kastes litt sånn. Så det var en sånnet. Jørgen velger å prøve å rygge, men det er det... Nei da, han kommer seg i gang igjen. Ja, det er slutt på Jørgen Førsen. Han har røket nakken, har ikke det da? Ja da, det er bare opp sjarmere tappen på Jørgen Førsen, så er han ikke fått opp banen igjen.